Vet du den der Thor-filmen fortsatt ikke kommer? Den må beskytte veldig. Den sier jeg er knallbra. Veldig varm. Ja, er det vanlig med den humoren de har i den? Oi. Det er ikke sånn humor. Jeg vil ikke ha alt. Kada ko ba ninyo? Kada ko. It's so big. In the It's so big. Kada ko ba rin? Nadawon eh. Magkatawa mo. Og da blir du glad. Jeg visste ikke at Vår TV slår seg selv. Hvis det ikke er noen bevegelse foran TV på 3 timer, så slår den seg selv. Ja. En timer. 3 timer? Hvorfor så lenge? Jeg kan sette den ned så den slår seg med en gang, ikke det? Ok. Hallo. Hello, hello. Lawin mo na. Long pizza. Long ka pizza na. Pizza man. Ito? Jeg skal ha magemat. Marimat. Det er spagetti. Ja. Nei, det er ikke spagetti. Jeg spiser ikke bare spagetti. Kaon. Hvor sterkt? Ja, den må vi vise. Hvor har du video på? Ja. Er det gøy? Lagoy. Dobro også. Hva er det? Hva er det? Det er godt. Jeg synes jeg bare du der. Hva skjønner du har jo en TV på veldig stress? Skal du få pizza? Jeg vil ikke bare Du kan ikke konsentrere deg om maten du har kjøpt. Nei, ikke du. Bare Nei, lab. Spiser du babymat? Det er ikke babymat. Det er veldig varmt, Lili. Så varm. Sånn som baby? Baby svetter alltid. Da ser jeg sånn.